Hello, my name is Axel Wieder. I'm the director of Bergen Kunsthall, and I have the pleasure to welcome you all to this live-streamed opening ceremony for the new exhibition, The Ocean, at Bergen Kunsthall. The exhibition is a large-scale project with contributions by 27 artists, designers, and researchers from an international background, which takes place at Bergen Kunsthall's galleries and several off-site locations. A newspaper, an audio guide app, even a temporary radio station. It's a major project for Bergen Kunsthall, not only in terms of scope, but also the content. The exhibition looks into the ocean as a set of questions and power relations that are deeply entangled with the history and are crucial for the future. We're still keeping events such as this to a digital format. The year has remained difficult, but we're glad that we are able to have this moment and share with you on screen. Unfortunately, we also have to keep the galleries at Bergen Kunsthall closed for a few more days due to technical difficulties and open today with the program at other locations and with events. Before I say a few words to introduce the exhibition, I have the great pleasure to welcome two extraordinary guests. First, I'm happy to be joined here today by the chair of our board, Julie Andersland, whom we are proud to have with us in this position. Second, but speaking first, I'm thrilled to welcome Sveinung Rotevatn, Norway's Minister of Climate and the Environment, who will open the exhibition formally. These two will speak in Norwegian, while I will continue later on in English. And I have the pleasure to welcome you here. Tusen takk for det. Og kjære alle sammen som følger med, jeg veldig glad for å kunne være med på denne åpningen av en flott utstilling om havet her I Bergen. Og det passer jo veldig bra, fordi hva hadde Bergen vært uten havet? Historien om Bergen helt uløselig knyttet til havet, som ferdselvei og som matfat. Jektefarten langs kysten av Vestlandet til Nord-Norge for slutten av middelalderen til tidlig på 1900-tallet. Tørrfisk fra nord ble byttet mot korn fra sør. Bergen var Skandinavias største handelsby og var større enn Oslo helt frem til 1820-tallet. Sjøfart og fiske har alltid vært viktige næringer for oss I Norge og vil fortsette å være det også når oljevirksomheten skal fases ut. Men dette her, det jo en kunstutstilling. Og på samme måte som man kan spørre seg hva Bergen ville vært uten havet, så kan man også spørre seg om hva kunsten ville vært uten havet. Det blir sagt at kunsten den handler om tre ting. Havet, døden og kjærligheten. Havet det har vært et sentralt motiv I kunst til alle tider, både billedkunst og skjønnlitteratur. Havet det siste sunnet I denne syke verden, det skrev Aleksander Kjelland. Og det var kanskje sant da han skrev Garman og Forse I 1880. Men I dag så havet rammet av mange problem, miljøproblem. Havet det rammet av forsuring, forsøpling, klimaendringer, rovdrift på ressurser, for å nevne noen utfordringer. Og sammenhengen mellom miljø og økonomisk utvikling, den kanskje mer merkbar I havsektoren enn I andre sektorer. Og det trengs politisk handlekraft for å ta vare på havet, slik at vi også kan fortsette å høste av det. Vi må sørge for at den totale belastningen på havområdet våre innenfor bærekraftige rammer. Vi må bevare områder I havet som har viktig natur for fremtidige generasjoner, og så må vi kutte klimagassutslipp, både for å beskytte havet mot forsuring, og rett og slett for at havet ikke skal stige så mye, at store deler av jorda vi bor på rett og slett ikke blir beboelig lenger. Dette jo en stor politisk oppgave. Men kan kunsten bidra til å redde havet? Jeg tror at vi aldri skal undervurdere den evna som kunst og kultur har, til å mobilisere folk til handling. Jeg vet ikke om bildet som ble tatt av plastkvalen på Sotra kan bli kalt et kunstverk, men det satte I alle fall fart I arbeidet mot plastforsøpling.
Og hvis vi vil at havet skal produsere ressurser som vi trenger for å oppfylle bærekraftsmålene, da må vi rett og slett ta vare på det. Denne utstillingen som vi åpner I dag, den jo del av en større sammenheng. Jeg håper at den blir en kjelde til inspirasjon, en kjelde til debatt og en kjelde til kunnskap om havet. Lykke til! Kjære alle sammen. På vegne av styret så det veldig hyggelig å kunne ønske velkommen til en ny utstillingsåpning her I Bergen Kunsthall. Vi skulle jo selvsagt ønske at alle kunne være her til stede sammen med oss akkurat nå, og at vi kunne fylle utstillingslokalet til randen, men enn så lenge så får vi I hvert fall glede oss over at det blir en ny fysisk utstilling. Og ikke nok med det. Dette en utstilling der noen av kunstprosjektene og verkene kan oppleves ute I byrommene. Her tar vi altså kunsten ut I byen og håper at mange vil la seg engasjere og fascinere over det de kan oppleve. Forhåpentligvis vil både nye og gamle publikummere ta turen til Bergen Kunsthall de neste to månedene for å oppleve utstillingen The Ocean. 70% av jordens overflate dekket av hav. Havet helt avgjørende for alt liv på jorden. Mesteparten av oksygenet vi har kommer fra havet. Mye av ferskvannet vi drikker og maten vi spiser kommer fra havet. Da sier det seg jo selv at havet noe vi må ta vare på. Og at havets fremtid avgjørende for oss alle, både globalt og lokalt. Og Bergen selve havbyen. Det var jo, som klimaministeren sa, med utgangspunkt I havet at handelsbyen utviklet seg fra tørrfisksalg I Hansa-tiden til store, viktige havnæringer I dag. Og byen har helt frem til våre dager vært et naturlig knutepunkt for handel med utlandet og kysthandel med Nord-Norge. Sjømat, shipping, reiseliv og oljerelatert virksomhet har alle havet som utgangspunkt. Bergen har viktige forsknings- og utdanningsinstitusjoner knyttet til havet, og det ikke tilfeldig at flere store sjømatselskaper har sine hovedkontorer akkurat her. Og Bergens egen statsråd Lemkuhl var sommerskute på NRK og akkurat nå ute på verdensomseiling for å sette søkelys nettopp på tilstanden I verdenshav. Vi har viktige museer og kulturinstitusjoner med tilknytning til havet, og det ikke tvil om at havet og natur som fjord og fjell har vært en viktig inspirasjonskilde for mange kunstnere som har tilknytning til byen. Havet har rett og slett gjort Bergen til en internasjonal by. Vi har alltid henvendt oss utover, og vi liker I hvert fall å tro at vi I Bergen imøtekommende for de som ønsker å komme på besøk hit. Og hit kommer både forretningsfolk, turister, kunstnere, og selv om merkelig nok for oss bergensere kanskje, ikke alle velger å bli her for alltid, så har I hvert fall alltid byen fått impulser utenfra. Og det kanskje det som har gjort oss bergensere til noe for oss selv. Og selv om vi kan være både store I kjeften og brautende, så vi lite selvhøytidlige og ganske så inkluderende. Om bergensernes vesen kan tilskrives havet, det kanskje å dra det litt langt, men det I hvert fall helt på sin plass at den utstillingen The Ocean, som nå åpner I havbyen Bergen, åpner nettopp her. Og med byens internasjonale utgangspunkt, så det også helt på sin plass at utstillingen nettopp internasjonal. Det presenterer kunstnere fra både fjern og nær, med ulike uttrykk og ulike prosjekter med tilknytning til havet. Den ser på havet fra et lokalt perspektiv, men tar for seg ulike spørsmål og konfliktområder I sine mangfoldige verker. Havet livsviktig for oss, men livet I havet truet av klimaendringer, av forurensninger og overfiske. Bergen Kunsthall skal være I forkant og være relevante, og vi skal gjerne sette aktuelle temaer på agendaen. Det gjør vi ikke minst med denne utstillingen som tar pulsen på havet og hvor viktig det for oss. Jeg håper mange vil benytte muligheten til å utforske The Ocean, både inne I kunsthallen og ute I Bergens byrom. Og jeg håper det vil gi dere mulighet for refleksjon, forståelse
og nye impulser. Som styreleder så vil jeg veldig gjerne takke alle ansatte ved Bergen Kunsthall, med direktør og kurator Axel Wieder I spissen. Tusen takk for alt det arbeidet dere har lagt ned, og lykke til med alle arrangementer som skal skje I forbindelse med utstillingen. Og til alle kunstnerne som med på prosjektet, gratulerer med utstillingsåpningen. Jeg gleder meg til å se og oppleve, og håper mange bergensere nå vil benytte sjansen til å bli bedre kjent med havet gjennom kunsten. Congratulations to everyone. Yeah, thank you so much to both of the speakers for the good words, the nice words, and the serious words. The future of the oceans is one of the most pressing issues today. They are changing rapidly due to pollution, climate change, intensification of human activities, interventions, and exploitation, which have a strong impact on the biosphere. Rising sea levels pose a threat to coastal regions, and we know the ice is melting. On the other hand, we are dependent on the sea. Oceans are crucial providers of necessary and valuable resources and form a giant interconnected ecosystem. The sea is literally our context. It's a large part of our world and ourselves. Interestingly, human activities nevertheless focus for a long time on land. If we think of architecture, for example, or geography, we usually start to map land and build infrastructure. Legal frameworks imply countries and states, while the sea exists or is seen as something in between. These topics and related questions of ecology, climate change, and global geographies are currently discussed by many artists and designers as an area of concern, but also an area in which artistic methodologies, approaches, and tools can be of important use. For us here in Bergen, the ocean is our most immediate context. The city wouldn't exist without the relation to the sea on the Norwegian coast, halfway between the fishing grounds in northern Norway and continental Europe. And the city has developed as an international trading hub and is today one of the most important cities for the oil industry and maritime research. The sea is present on an everyday level as a viewpoint in the city, economically and culturally. So much that Bergen has been described as a city with its face towards the ocean and its back to the country. For the exhibition The Ocean at Bergen Kunsthall, we have invited artists, designers and research projects to work with us to explore these diverse relationships to the sea. Our aim for the exhibition is a decidedly local perspective, starting from the city, its history and future, in which the oceans are a resource and infrastructure that is deeply ingrained. We invited Norwegian and international artists, many of these with new projects that use specific historic fragments and locations to investigate larger topics, such as the extraction of natural resources, the global circulation of goods, colonial histories, and ocean life, as well as their impact on the everyday reality in the city. Some of the new projects in the exhibition include, for example, a set of sculptures for the shore of Bergen, made by Trond, Ansten and Kåre, Grundvåg, which serve as proposals for small-scale seaweed farms to pose questions on food supply, local knowledge and sustainability. The group WUMA has produced an app and interventions in public space that guide us to locations in Bergen at which the ocean played a role for people coming in or leaving the city, stories of migration, and its connection to the imperialist project and Norway's role within this context. Yuri Patterson, a London-based artist, made a set of video sculptures that bring images of sunsets and sundowns over seascapes to two locations. In this case, these are well-known images. These well-known images are completely digitally rendered and based on real-time environmental data, such as pollution. In front of Kunsthallen, and I'm mentioning this since we can see it actually from here, is a temporary pavilion by Sol Calero, who works as an artist from Venezuela with cultural stereotypes connected to her background.
and slightly twist them as a joyful offer. The pavilion plays a tourist place with tourist longing and the ocean as a symbol for travel. In the context of its location here on Lille Lungotsvann, it might remind us also on images of the Landsutstilling in 1928, during which temporary buildings and attractions were presented all around the water, offering exotic images and goods that seem slightly problematic from today in their reduction to stereotypes. In addition, we present in the show further works and projects that tell us on specific aspects of ocean-related research. Peter Fend, for example, who works since many years under his company name Ocean Earth on large-scale scenarios intended to improve our habitat, centering on the role of the ocean. Elin Ma, Eyn Wister made a temporary listening, made a listening space which invites us to explore a small island on West Lofoten, Röst, and its conflicts between dystopian developments and everyday life through hearing. Through artworks, the exhibition aims to map the field of conflicts connecting to the topic of the sea as a border and a medium of relations, as a resource and a hazard, as a concrete reality and a field of imagination. We wish for this exhibition to continue in open discussions on the role of ecology, on local space, on history and our relation within these fields. Besides the exhibition in the galleries, we developed also some projects that take place in public space, and I mentioned some of these before. Going out to the city, we want to engage directly with the topic, to entangle works within the topic that they speak about. But it's also an effort to reach out with the themes of the show to people who might not necessarily interact with art normally. I mentioned that the circumstances for making exhibitions are still complicated within pandemic times. This is true for the presentation and interaction with audiences. We're still working with restrictions such as here and now. But this is certainly also true for the production aspect, with many artists still not able to travel, longer delivery timelines, and increased amounts of planning on all levels. I want to thank especially all artists and the team of Kunsthallen. It is wonderful to work with artists on making such a project happen, and I want to thank all of them for the trust and dedication to this project. I want to thank the production team of Bergen Kunsthall, who is doing a marvelous job in getting all the projects in place, exhibition projects, build projects, but also all the live events we're making as part of the project. And the whole team of Kunsthall, which is working tirelessly in front, off, and behind, and between the scenes. I also want to thank our partners in this project. The most important and largest ones are the University Museum, who hosts one of our projects, BEEK, Lütgalerie, Radio Hopes and Dreams, and the Bergen School of Architecture, with whom we have a large-scale collaboration project in the exhibition. I want to thank our sponsors, our regular sponsors, Kulturdepartementet, Bergen Kommune, and Vestlands Fylkeskommune, and then our many project-specific supporters of for this exhibition, Bergensens Stiftelsen, EGD, Fried Ohr, Grieg Foundation, Institut für Auslandsbeziehungen, Kulturrode, Skaland Graphite AS, Pro Helvetia, Sparebanken West, Sparebank Stiftelsen SR, the Henry Moore Foundation, and Westfalaschen Fund. I have the pleasure now to point to a couple of events that we are still having today. We follow up at 2 o'clock here with a series of artist talks, the Ocean Artist Talks, with four artists participating in the exhibition. At 5 o'clock, we have a major contribution to the exhibition, a performance at an offsite location at the Pierre Schirkeby sculpture Bergen, close to Florida. And at 8 o'clock, finally, we have a concert happening here in front of Kunsthallen by Elin Ma, Eyn Wister, a love letter to Lille Lungotsvann and the birds who live here. I'm looking forward to see a lot of you around today and then in the coming months and weeks in the exhibition. Thank you, and let's enjoy the day.